بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Kjære brødre og søstre, velkommen til en ny episode av denne ramadanserien fra Finn Allah. Husk å følge oss både på Facebook og YouTube. I denne episoden vi skal snakke om det å ikke bli lurt av denne dunia. For i alhamdulillah, i denne ramadan, vi har sagt at målet med denne serien er å endre seg, og bli bedre muslimer, og komme nærmere Allah subhanahu wa ta'ala. Og en viktig egenskap en troende skal ha, er det å ikke bli lurt av denne dunia. Og hva menes med det? Det som menes med det er å tenke alltid at du er en reisende i denne verden. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, en gang han snakket til en av de yngste sahaba, radiyallahu anhu den tiden, Abdullah ibn Umar, sønn til Umar ibn Khattab, radiyallahu anhu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tok i tak i denne sahaba som på den tiden var en ungdom. Han sa til Abdullah ibn Umar, «Kun fi dunya ka annaka gharibun au abir sabir». Og Abdullah ibn Umar, «Var i denne dunya, ka annaka gharib, som om du er en fremmed, au abir sabir, eller at du er en reisende». Og det er så riktig, og det er så sant at en troende, han er en reisende. Du er ombord i en båt som reiser og seiler i havet av dunya. Så ikke la din båt synke i denne dunia, for mange, subhanallah. Med en gang ramadan blir ferdig, så går de tilbake til sine dårlige vaner. De forlater Allah, subhanahu wa ta'ala. De forlater as-salat, de forlater Qur'an, og de forlater yani, til og med det å praktisere enkle gjerninger i islam. Og det får dem unna Allah, subhanahu wa ta'ala, og det får dem til å glemme sin akhira, til å yani, glemme det å fokusere på hva som skjer i livet etter denne verden. Og Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala, han sa at Allah subhanahu wa ta'ala har hans tjenere, og disse tjenere av Allah subhanahu wa ta'ala, de er så smarte. Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala, i starten av den vidunderlige og kjente boken Riyadhus Salihin, han sier, «Inna lillahi ibadan futana», sannelig Allah subhanahu wa ta'ala, han har noen smarte tjenere. Hvem er disse tjenere? Allah subhanahu wa ta'ala sine tjenere som er smarte er de tjenere som طلقوا الدنيا وخافوا الفتن دي som tok avstand fra denne dunia og skilte seg fra denne dunia fordi nazaru fiha de så på denne verden hva er denne verden de funderte og reflekterte over sannheten og realiteten av denne verden og de så og innså en viktig sannhet en viktig realitet de innså annaha laysat li hayyin watana at denne verden er ingen manns hjem denne verden er ikke et hjem til noen mann ingen av oss skal ta denne verden som et hjem du skal ikke være her evig du er her bare for noen få år og så skal du inshallah ta'ala gå videre og møte Allah subhanahu wa ta'ala så hva gjorde disse tjenere som forsto at verden er ikke vårt hjem for vårt hjem er hva? Vårt hjem, inshallah ta'ala, skal være jannatul fidaus al-a'la. Det er det hjemmet Allah subhanahu ta'ala kaller oss til, darus salam, som Allah sier i surat Yunus, vers 25. Så, Imam Nawawi sier, «Nadharu fiha, falamma alimu annaha leysat il-hayyin watana, ittakhaduha lujjatan, wattakhadu salih al-a'mali fiha sufana». Disse tjenere, når de innså, at denne verden er ikke et hjem for dem. De gjorde denne verden som om det er et hav, og de tok deres gode gjerninger som skip og båt som skal hjelpe dem for å krysse det havet. Med andre ord, uten gode gjerninger som er as-salat, al-Qur'an, det å faste, alle disse gode gjerningene som vi gjør i denne ramadan, det er skip, det er redningsskip og redningsbåt som skal, insha'Allah ta'ala, hjelpe oss for å krysse det havet av dunia til al-akhira. Og insha'Allah ta'ala, hvis vi fra denne ramadan sier at vi, insha'Allah ta'ala, skal ikke bli lurt av denne dunia, for dunia er ikke vår endelig destinasjon. Destinasjonen vår er Jannah. Vi skal bare bruke det som Allah subhanahu wa ta'ala har gitt oss i denne dunia. Vi skal ikke ta avstand fra dunia ved å liksom slutte å jobbe, slutte å utdanne oss og så videre. Nei, men vi skal gjøre dette for å tjene oss et hjem der i Jannah. Det er derfor Allah subhanahu wa ta'ala i Koranen han sier, når folk snakket for eksempel med Qarun, de sa,
til han så var det en rik mann, men de sa til han, «Wabtagi fima atak Allahu ad-dar al-akhira». De sa til Qarun, «Allah gir deg mye penger, Allah gir deg masse eiendom, men bruk disse eiendommene og disse pengene og den formuen Allah gir deg for å tjene deg et hjem der i akhira». Og det er den samme innstillingen, inshallah ta'ala, vi skal ha som muslimer for å bli bedre troende. Barakallahu fikum, wa jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum, wa rahmatullahi wa barakatuh.